Ja, det var altså kjekt da. Det var det vi hadde. Takk for nå. Hei, jeg heter Michael. Jeg heter Mathias. Velkommen. Da ble det vel første episode av litt sånn produktvideo. Produkt, ja. Og i dag har jeg tenkt å vise kjekter. El kjekter oss. Kjekter. Kjekter. Det... Men ja, da har vi har noen nice modeller inne. Og så har vi jo en ganske nice engelforsterker, en topp og cap. Metal Master, de som ikke har hørt om den. Ganske smooth amp. Og så er det mikket opp med en Aston-mikrofon. Og kjekt har vi jo valgt fordi det er ganske bra ting, kule ting, og det er jo definitivt noe vi ikke har hatt før. Yeah. Før var det liksom Gibson og Fender, og det er bra ting det, men... Yeah. Jeg husker når jeg var liten og stakk innom Forsan, så var det Fender og Gibson som var gøy. Som yeah. sagt, de er ikke dårlige de, men... Kjekt med noe nytt. I hvert fall når man har såpass stor butikk, så er det kjekt å få et nytt merke. Jeg er blitt ganske fan av Nick Johnson-modellen, og de er ganske smooth. Her får du en god start med stainless steel frets, roasted maple neck, du får diamond pickups, de høres ganske bra ut i mine ører. Og treverk i kroppen, det er vel ord? Ja. Ja. Så også, det er jo litt annerledes. Ja, stemmer. Og så har du en splitt på den humbuckeren på den. Det er jo ikke på single-coil-versjonen, men. Det som er kult med denne er at siden det er en mid-price gitar, det er at du har brass inlays. Mm. Det synes jeg er nice. Og så får du... Hekken av pussen, eller ikke? Og så får du locking tuners, som er ganske deilig når du har denne dig-bridgen her da. Og så er det vel en tynn C-hals. Det er vel det på fleste kjekter, kanskje, men i hvert fall de vi har. Ja. Det er basically en... Fender C, bare litt mer skinnier. Mm. Og så har du fretboardet, det er vel, hva var det, 14 inch radius? Ja, og så er det vel Ebony og griper etter. Ja, Ebony fretboard, så det er smooth. Ja, jeg kan ta og vise litt... Da er neck pickupen. Neck and middle. Pushe ampen litt hardere, ja. Så litt mer output i den, men som sagt, så kan vi splitte den så vi får litt svagere output, så da blir det basically bare en single coil i bridgen. Sinnssykt mye sustain da. Ja, ganske nice sustain i den. Så er det fortsatt lyd. Ja, det er liksom det. Så ja, vi har jo denne i Atomic Frost, var det det? Ja. Og så har vi single coil versjonen i Atomic Green. Jeg kan sikkert ta kjapt fram den. Jeg liker best den blå da. Jeg liker best den blå. Den minner meg om tannkrem. Colgate. Minner meg om tannkrem. Men ja, vi har noen andre kule gitarer. Du kan jo vise den der solo custom. Ja, det er ganske sexy greier, altså. Jeg synes det er stilig, fordi at du har jo en cap der. Ja. Med, hva heter det, Poplar Natural Burl. Ja. Så har de jo sånn, i treverket så er det hål i treverket, så har de fulgt opp med sånn epoxy. Ja, det ser kult ut. Ja.
Jeg liker litt mer sånn rent tre, litt sånn litt kjedelig, holdt jeg på å si. Ja, sånn, ja. Dette er litt for fancy pants for meg da. Men hvis du snur den rundt, så de får se baksiden. Absolutt. Det er ganske smooth. Det er absolutt, og innleis også er jo supersexy. Jeg holder på å si, de virker ikke basic, liksom. Nei, det er gjort litt ekstra med. Ja. Og det som er nice med den, det er jo mahogany, er det ikke det? Jo. Ja, og den har akkurat Pasadena pickups, er det det heter? Pasadena. Pasadena. In an American bridge. You need it. Nei, det er... Det var amerikansk, det. Så det er ganske smooth, den også. Ja, den er ganske nice. Og så har vi jo den der spalted maple. Se, en exotic. Jeg vet ikke helt hva kamera jeg skal vise til, men jeg viser til alle, så kan alle se. Mahogny. Er det mahogny? Ja, står det på det arket mitt. Og Wilkinson Bridge, tremmer du? Det er jo ikke, altså det er jævlig bra. Det ser litt, ja. Ja. Det ser litt kjipt ut, men det er... Ikke nødvendigvis kjipt, men altså... Ikke så fancy, glossy. Det er sant, det er ligger, det er vel ikke glossy. Kroppen skal være kjedelig, og så skal... Altså, mekanikken skal være... Shiny. Hvordan er baksiden på den da? Åh, supersmooth. Sånn fartstriber, så er det sånn Ford Mustang liksom. Jeg følte det kom røyg opp fra bakken, og men altså, jeg begynte å være med et hål, jeg så noen røde horn som startet opp. I kissed the girl in my life. Ja, nå kommer noen jam. Kom innom, og så prøv, og så får du kjenne på deg selv, så det er jo det som er viktigast, og så faktisk kjenne hvordan gitaren opererer, eller hvordan forstærkeren opererer, og litt sånn forskjellig. Ja. Sitte godt i fang, og at det ser fint eller stygt ut, alt etter sånn. Men ta så, hvis dere har ønsket om andre gitarmerker og sånt, så ikke vær redd for å skrive i comment section. Nei, piano også, for det kan jeg. Da kan jeg brillere litt også. Ja, trenger ikke være gitar, det kan være bass, det kan være... Ja. Scenelys. Start typing, you keyboard warriors. Googly. Dere vet hvor dere kan følge oss også, for å holde dere oppdatert. Jeg har sagt feil så mange ganger. Facebook, Instagram og YouTube. Ja. Uff, det har øvd. Jeg har tatovert det på underarmen, så det... Hvorfor? Casual, kan du se hva det står? Det er dedication, det. Det er dedication, ja. Ja.